Hei! Nå er det vinterdager hos Toyota. Våre hybrider er som skapt for den norske vinteren. De starter lett i kulla, blir raskt varme, og med det trinnløse automatgiret får du en silkemyk start og godt feste på isete underlag. Vil du oppleve det selv? Kom innom denne uken og gjør en ekstra god vinterhandel.